God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min navn. Mitt navn er Fredrik, og i dag så tilbake med Rocket League. Og yes, vi er inne tilbake. Så jeg vet at en god del av dere har spurt om jeg kan ta og spille litt mer Rocket League på kanalen, for jeg har lagt ut det før. Og selvfølgelig kan jeg ta også gjøre noe som nå. Da vi bare og kjøre opp, og vi bare knaller til, og vi bare polskyr av borna. Kom igjen. Herregud, ta den ballen, gutter. Ta den ballen, vi skal i mål med den. Ta den, kom igjen nå. Der da, nå. Det er så nærme, det er så nærme altså. Pace tilbake, kom igjen. Det var ingen inn å vise noe, kom igjen. Rett fra mål, det her er ikke bra. Ikke blå, kom, ikke tenk på dem. Kompis, ikke tenk på det en gang. Og ta og skyte den ballen her i målet. Det vil jeg, det er 1-0. Det skal bare bli 1-0, eller i hvert fall 2-0. Eller 3, eller 4, eller 5. Eller 50-0 for den saks skyld nå. Ok, kom igjen nå, den er så nærme målet. Det er så bra. Nå har vi det. Nei, altså, man, ikke jeg skal i målet. Det er ballen, Fredrik, det er ballen som skal i målet. Rocket punch, hopper på lufta, woo. Der ja, herlig, fikk jeg fremover og super. Kom igjen nå, nei, altså, går den feil vei. Det er feil vei, nydelig. Luke, herregud, du redda ballen, kompis. Den har gått klinkende rett i målet, nei, hvis ikke du har vært her. Åja, du, rumpeape. Jeg kjører. Se der da, se, vet du. Takk, jeg får lov til å komme i målet, dere, nei. Nei. Og så bommer jeg ballen, vet du. Fredrik, du er en mester til å bomme ballen. Jeg kødde ikke. Der ja, nå. Det er fint. Nei, også, er du der? Hvorfor kan du være i en annen plass og gjøre noe helt annet i stedet for å stå målvakt, eller hva enn du driver med? Slutt, eller med konkurranse. Oi! Yes, nydelig Luke, herlig. Laget bare skårt, jeg tror ikke Luke skårt. Han som er toppskåreren, han sier det som har skårt andre mål nå. Det er det, det er Luke som har skårt 2 mål. Som vil si da at hvis han får 1 mål til her nå, så får han en hat-trick. Nå er det 30 sekunder igjen, 30 sekunder, vil jeg det 2-0. Det skal få bli noe 2-0 eller 3-0. Så blå han, bare gå hjem og lage dere. Det vet du, perfekt. Ja, vi fikk en alfor han verre, og så kom han selvfølgelig. Ja. Det er seriøst, Luke skårt igjen, men det var faktisk kjørmål. I alle fall ble det 3-0, og det skal få bli sånn i 12 sekunder der nå. Det skal bli sånn nå. Ikke gang tenk på det der. Kom igjen nå, 10, 9, 8, 7. Vet du hva jeg har lyst til? Jeg har lyst til å score mål. Jeg har lyst til å score, jeg vil ikke gi meg før jeg skårer mål. 2, 1, Yes! Jeg skårt mål! Utrolig morsomt, må jeg ta og si. Dette var jo ekstremt morsomt da. Men vi slutter ikke i moral, folkens. No worries, vi tar og kjører på med en match til. Wow, se på den rannet her da. Herregud, se på den. Den her er jo syk da. Ta den ballen der. Kjør. Så har vi blåen der, vet du. Som bouncer den, eller som skyter den tilbake. Jeg får spakke meg lys også. Ok, nå da. Ja da, Sanuk. Det er å snakke om Sjan, den polske rabona. Sjekk her da. Så jeg bare lager en sånn superfin innlegg til en, eller jeg sender en sånn skikkelig bra passning til en, og så bare skjøter den rett i målet. Det er sånn, vet du, det er sånn lagspillet her skal være, vet du. Steinbra. Ok, nå må vi få den ballen her vekk, og så få ballen her vekk. Nydelig. Få den, og så rett mål. Kom igjen nå. Der, vet du, Sanuk igjen, kompis. Det kjører vi på. 2-0 etter hvor mange minutter? Nesten 1 minutt etter 50 sekunder. Skal bli 2 mål. Så utrolig flott. Ok gutta, dere bare kjører på. Jeg står igjen som en målvakt her nå. Ikke at jeg er en god målvakt, men bedre enn ingenting. Eller kanskje bedre med ingenting. Jeg står målvakt, men det, det må jeg ikke si så veldig høyt. Jeg har ikke så mange timer jeg spiller her for å si det sånn her altså. Der ja, nå får jeg en bra innlegg her nå. Kjempebra. Sånn, nå får vi ikke sentra ballen litt annet. Kjempebra. Kom igjen nå, få ballen ut. Der ja, ok, kjempebra. Nå skal jeg bare, nei, du får ikke komme deg videre på den der, gjør du det? Det er nærme. Hva er det jeg gjør? Jo, det er et godt spørsmål, du. La meg få ta med ballen. Der ja, sånn. Det er sånn vi snakker om, vet du. Sånn, der. Skal vi se, jeg er jo ikke så veldig god med denne ballen her. I det hele tatt. Den er farlig. Ja, nei, nei. Kødde du. Jeg er seriøst, fikk dere med. Jeg klarte for å ta den og skyte den ut. Skal vi se hva jeg gjorde? Jeg hoppet, skyte den ut, og så kom de under igjen, og så kom de, over igjen, og så to stykker på den ballen her. Det er så trist. Men nå kom jeg nå, kjør på. Der er nesten. Jeg bomma, kødde du, de er så dårlig. Jeg er så dårlig. Jeg kan jo ikke annet enn å bombe på den ballen her.
Det går ikke av, vet du. Ok, la oss ha en skikkelig polskira bona noen som er i gang her nå. Ta en skikkelig igjen nå. Clear ball. Den er foran målet, det er ikke bra den er foran målet. Bare flytt dere for grenser, flytt dere. Sånn, nå. Nei, feil vei, kødda. It's just a prank, bro. It's just a prank, relax, bro. Herregud, jeg har ikke lappet en gang, men jeg får bedre meg ikke lappet hvis, hvis det er noen som ser på grunn av her. Alle til å få lappet den hele tatt, da. Men jeg kjører igjen med, her er jo ikke risestykt. Nei, ikke foran målet, ikke foran målet. Foran målet, å, noen skjønner, bro. Men mål, ja, jeg kunne ikke. Ja, dårlig. Nei, greit. Nei, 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 nei. Altså, nå synes jeg det er tid for at vi bytter her og sånn, nå er det som blir bankslitterne igjen. Hallo, kan vi bytte sånn, folkens? Hallo? Er det noen som vil bytte som er på banken som vil bytte med meg, eller? Herregud, nervene, altså. Ok, nei, kudda, skal ikke ut igjen, uansett. Der, ja, kom igjen nå. Så du... Nei, kudda, jo, greit. Vi kan bytte, bytte spiller. Vi kan gjøre det, vi kan gjøre det. Flott, ok. Bam, bam. 3-2, eller? Hvordan går det an på 3-2? Allerede, altså, det tok ikke lang tid der, altså. Det tok ikke lang tid i det hele tatt, før vi plutselig bare lå under igjen også. Men nå, folkens, nå, skjerpings, nå må vi ta oss til på gamet også. Kom igjen da, kampen er ikke ferdig, og vi skal ikke gi opp enda. Vi har ikke tapt kampen, vi har ikke vunnet kampen, og det har ikke blitt likt heller. Men vi skal i hvert fall prøve i hvert fall å vinne det her da. Der da, og så ser jeg fra mål. Hva er det for noe, Fredrik? Hva er det for noe, ser jeg bare? Der da, og så bomme. Jeg tok en sånn 360 no-scope backflip med bannebrettet til kjørtel og bare BAM! Nei, jeg får ikke til, altså. Jeg får ikke traff til det her forbannet ballen. Det går ikke. Ok, nå har jeg bare kommet tilbake. Sånn, ja, vi skårt. Kjempebra, jeg fikk ikke målet det hele tatt. Men, jeg fikk sikret det sist. Først, der er opp, og så... Hva skjedde her nå? Det var jo ganske nytt da. Aha, it's nytt, bro. Nydelig. Gangster girl, vi har en gaming-grill her også på dagen, ja. YOLO! Der, ja. Ok, vi fikk i alle fall litt av det fremover. Nest midten, egentlig. Men det er ikke det jeg vil ha han. Nå, vet du, nå går ballen i riktig retning. Dette liker jeg. Jeg liker at ballen går ved den her. Sånn, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Du må ikke kjøre inn i meg. Der da, nå, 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 nå. Nei, det er ikke mot... Der, jeg skal ha mot, mot målet. Kom igjen nå, mot målet. Der, ja. Sånn. For at du bare, bam. Nei, jeg er ikke helt nok opp. Der da, her er kompisen min. Nei, nei, du skal ha mål. Nei, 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 nei. At det går an. Jeg er målløs. Målløs? Jeg har ingen mål, derfor er jeg målløs. Å, herregud, hva gjør jeg med livet? Sånn da. Sånn, der har vi stoppet ballen da. Det er det jeg snakker om. Vi stoppet den. Vi stoppet den, og vi bryr seg den. Vi stoppet den, og så fikk den for... Nei, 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 nei! Det er 5-3. Det er 8 sekunder igjen. Har vi en sjanse på det her, folkens? Har vi en sjanse? Har vi en sjanse? Vi gir ikke opp i alle fall. Det kan skje mye på 8 sekunder her. 6, 5, vi kan skjøre selvmål på 8 sekunder her nå. 3, 2, 1, sånn der. Og da var matchen ferdig, var han ikke det. Det var han, vet du. Så tapt vi matchen her. Men da har vi ikke noe å si det. Jeg synes det her er kjempemorsomt. Da vil vi bare kjøre på med en ny match. Find match 3 vs 3. Vi skal ta 4 mot 4. Vi tar 3 mot 3. Vi gjør det hardt. Hallo, hvem er vi prøver å lure et så god? Vi satt bare en gang, ser ut som en sånn Mad Max-inspirert bane. Vi får bare ta og kjøre på. Skal vi se på hvordan vi kan gjøre matchen her også? Nei, og så bomme, bomme. Nei, hvordan skal jeg gjøre det her egentlig? Jeg skjønner ikke hvordan jeg skal gjøre det her. Hvordan skal jeg gjøre det her, folkens? Hjelp meg! Jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre spillet her lenger. Sånn da, for nå, der ja, nydelig! Ja, ja! Nei, det gjør vi ikke, vet du. Ok, da må vi skjønne ballen. Og så går vi ned igjen. Angrip ballen! Nei! Det der var ikke smart. Det der var ikke smart. Nei! Men som sagt, vi gir ikke opp. Bare stikk noe helt, skulle du si. Bare... Nei, så må du ha mål igjen. Nei, det var ikke for å måle kudda. Det var rundt målene der. Ok, ja, vi rundlurer deg, skulle du si. Men jeg skjønner ikke, hvordan skal jeg klare å forføre... Hvordan skal jeg føre den ballen der til målene? Jeg skjønner ikke akkurat det der. Jeg får bare liksom ikke med meg, liksom, taktikken på hvordan jeg skal ta og gjøre det der, ikke sant? Så der, jeg får liksom ikke ta treffen. Ok, kom igjen nå. Nå da, igjen. Igjen, nei. Og så må du selvfølgelig kjøre inn meg. Og nå, nå da, nå da. Yes, Sambuca. Herregud, Sambuca. Det er sånn, det er sånn det skal gjøres, kompis. Det er sånn det skal gjøres. Akkurat sånn. Perfekt, sier jeg bare. Rett, bare klinke igjen rett i tvellingen og rett ned i målet. Herregud, det har ikke vært maka borte. Det er så flinke spillere, altså. Kjør! Jeg fikk ikke først touch, eller? Ball mot mål, ball mot mål, ball mot mål. Hvorfor går ballen dit over? Jeg skjønner ikke. Det går ikke, liksom. Det går ikke, sånn helt seriøst. Det går ikke. Jeg er jo... Helt ubrukelig det spillet her. Det er første gang jeg har spilt da. Men det er jo ikke det. Jeg er 14, vet du. Og det synes jeg tror det var første gang jeg har spilt det.
Nei, da fikk han iallfall litt av en youtuber. Det var jo greit gjort av meg, skulle du si. Han står målvakt. Ok, det er jo greit da. Se der, treffer ikke bare. Ok, men nå er det iallfall nå er min sjanse. Der ikke er nei, den er ikke her. Kødda. Prank, det var bare tull. Det var ikke min sjanse nå. Var ikke der. Nei! Hvorfor? Ok, ikke gi opp. Tilbake igjen. Ikke gi opp. Hvis det er en ting jeg har lært, så er det aldri gi opp. Aldri. Der. Herregud, hva for noe handicap-greier dere her da? Der, ja. Nei, så ekspere. Ja, jeg skårt. Hvordan skårt jeg? Aner ikke, men... Ok, jeg må bare se på hvordan jeg skårt dere her. Jeg ble ikke glad, for det var liksom ikke på en måte en scoring, men han kjørte rett inn i meg, tror jeg. Og så... Hei, kom bare i alle fall inn. Ett minutt igjen. Ok, kom igjen nå, er 2-2. Ett minutt igjen. Hvem er det som vinner matchen her? Nå. Der ja, ja, kjempebra sambuka. Det er herlig at jeg har det her, for det er jeg så dårlig å spille her, at det er dritbra sambuka at jeg har det. Det er sånn vi snakker om. Det nærmer meg at det går an, vent da. Det var ikke bare jeg som ikke klarer å treffe målene, ser jeg. Sånn, der så hopper jeg to opp, og så, det er for tidlig. Ok, så det handler om dere timingen, vet du. Herregud, hvor vanskelig å spille her. Nei, det var 3-3. Det er noe, vet du. Nå må vi bare kjøre på igjen, vet du. Kjøre på. Kom igjen nå. Nydelig. Bra at du får alle for ballen ditover, da. For å si det. Kanskje man til å bare få den vekk. Det gjør den nesten, i alle fall. Ok, men de gjør sånn her, altså. De gjør sånn. De bare flipper bilen til siden, skulle du si. Kom igjen nå. Det må være overtime. Der har vi overtime, vet du. Der har vi overtime igjen. Det kan ikke bli likt. Det går ikke. Det kan ikke bli likt. Vi må gjøre et eller annet, for det kan ikke bli likt her, altså. Det jeg tror jeg er første mann her nå, som vinner. Ja, det. Nei, jeg får det ikke til, altså. Og så har jeg skårt der, så har jeg selvsagt skått. Da har ikke jeg sittet og orket noe, vet du. Nå, vet du. Kom igjen nå. Kjør på. Der, ja. Den er vel... Nei, den var ikke veldig grei. Ja! Der har han. Der så han. Ja, det er improvement, folkens. Det er forbedringer. Forbedringer frider. Kom igjen nå. Sambuka. Sambuka. Nei. Kom igjen nå. Det har 2 minutter på overtime. Kom igjen nå. Vi skal ikke tape det her. Jeg nekter. Vi taper ikke. Vi skal ikke tape. Nå. Nei! Hvorfor? Nei, vær still. Si meg hvorfor, da. Vær still. Nå. Ja! Nydelig sambuka, men egentlig så ville jeg ha dere målet der. Men vi vant. Knallende bra. Men i alle fall, kjempekult. Jeg digger Rocket League. Hvis du også gjør det, så gjerne å legge en tommel opp. Gjerne å kommentere. Gjerne å legge kanalen min. Ellers, du får ta og legge den på Snapchat. Du får ta og finne meg på Instagram. Du får ta også like Facebook-siden min. Du finner linka i beskrivelsen. Så får du ha en fantastisk fin dag. Videre snakkes i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.